God morgen. Hyggelig å se en fullsatt sal. På vegne av Sunna sykehus, Oslo universitetssykehus, Nasjonalt senter om vold og traumatisk stress, så vil jeg ønske velkommen til dette fagseminaret. Forskere på OS og Sunnaas har nylig publisert resultat av hvordan det gikk med de som ble skadd 22. juli 2011. Resultatet har fått, vil få stor oppmerksomhet, ref Aftenposten i dag. Og så er det et annet forhold rundt det i tillegg til forskningsfokuset. Dette er et fokus, et område som er veldig sterkt nasjonalt følsomt, og det kommer det til å bli i generasjoner fremover. Og det har med å vise respekt for de som ble skadd disse årene tilbake. Vi har gjennom finansiering fra Helse Sør-Øst, takk Øystein, da fått mulighet til å publisere kunnskap om følger av terroren. Og dette er jo ting som vi ser dessverre skjer også i andre land. Og forhåpentligvis så vil den kunnskapen også kunne være nyttig for blant annet Frankrike, Sri Lanka og New Zealand. Men da skal vi starte opp, og jeg er veldig glad for å kunne gi nå ordet til professor Eremitus Anne-Karine Skanke og Johan, som er fra Sunnaas, og Johan Reder, som er overlegeprofessor ved Oslo universitetssykehus. Tusen takk til dere forskere som har gjort en imponerende innsats, og til dere andre, godt seminar. Ja, tusen takk for det, og velkommen alle sammen. Jeg har jo æren da for å ønske velkommen på vegne av denne forskergruppen som har jobbet med dette prosjektet, som dreier seg om fysisk skade, psykosociale faktorer og kronisk smerte. Betydning for funksjonen 3 år etter terrorhandlingene 22. juli. Det som vi har hatt som hovedmål er jo å se på hvordan det har gått med de hardest skadde, de som blir innlagt på sykehus med store skader, og hva kan vi lære i helsevesenet 3-4 år etter. Og kanskje også andre kan lære litt i tillegg. Jeg kom fra Oslo universitetssykehus, Ullevål, som faktisk har et av de største traumesentrene i Europa, fordi vi er sentralisert i Norge med helikoptere og gode ambulansetjenester. Så vi dekker 2,8 millioner innbyggere faktisk når det gjelder store skader. Og mottar over 2000 hardt skadde, eller skadde hvert år, hvorav 700 i hvert fall, er alvorlig skadd. Så dette er litt av vår hverdag, også litt av bakgrunnen for at man kom godt ut av 22. juli. Vi har disse skadene, ikke så mange på en gang vanligvis, men vi jobber med problematikken. Og da 22. juli kom, så hadde vi planer. Det var øvelser med jevne mellomrom, hvor man prøver ut ting både før sykehus og under sykehus, og vi hadde avtalt rutiner. Veldig stor hjelp av at hele Østlandsområdet kom kjørende med ambulanse fra de andre sykehusene og tok våre dårlige pasienter og ryddet plass til de nye skadde. Og vi kunne holde i en vaktteam, og vi hadde folk som da kom på vakt. Det var midt i ferien, men likevel så hadde vi mulighet for å stable på bena team til å ta imot 40-50 hardt skadde. Vi tok 24 som kom nok så fort primært. Dagen etter, jeg kom på jobb 23. juli og var der de neste 2 ukene, var det en veldig spesiell situasjon, fordi vi fikk lov til den delen av sykehuset å bli skjermet for alt annet enn disse alvorlige skadde. Våre intensivavdelinger var delvis tømt, og vi fikk jobbe da i team rundt disse skadde.
Vi samles hver morgen, hadde vi en kort samling hvor vi gikk gjennom alle 24 pasientene, plan for dagen, hvem tar ansvar, hvem jobber med hva. Og det innebar jo dedikerte visitter, både på intensivavdelingen, det var kirurgiske inngrep, det var egne smertevisitter, det var psykosocialt team som tok seg av disse etter plan for hver dag. Det var mye operasjoner, dette var forurensede, stygge sår, så det var stadig operasjoner, men vi lykkes da å få alle som kom til sykehuset i livet, ble utskrevet i livet. Traumeforskningen er jo tradisjonelt vært mye fokusert på dette med hva som skjer før de kommer på sykehus, førstehjelp på stedet, transport, AMK-sentraler og så videre, organisering, som er veldig viktig, og det som vi driver med, den akutte behandlingen i et traumesenter, særlig knyttet til overlevelse, få pasienter til å overleve. Og det er også mye forskning knyttet til psykiske ettervirkninger, som også er til stede hos de som ikke er så hardt skadet. Det er imidlertid litt mer enn det. Mange har vel kanskje vært operert og tenker at et sår, det er blødning, det er skjæres, det er skade på kroppen, at det er nok så likt det å få et traume, få et sår, en skade av et traume. Men det er det ikke helt. En operasjon er vanligvis planlagt, selv om øyeblikkelig hjelp så har man noe tid til å områ seg. Traume kommer akutt, plutselig, uten planlegging, med enkelt unntak. Man har tid til å informere, man har tid til å bli enig om ting. Ved traume er det ingen forberedelser, ikke noe samtykke. Ofte er en operasjon vanligvis ett sted, ett område, ett fokus. Ved et traume så er det ofte skader mange steder, det er forurensede sår, i motsetning til den sterile omgivelse på en operasjonsstue. Og når man blir operert, får man anestesi. Man er jo smertefri. Og man får smerteprofylakse. På et skadested er det ingen anestesi. Det kan gå tid før man får hjelp, og det er forsinket smertelindring. Og det psykiske, veldig viktig. Om operasjonen har man ofte en forventning om at dette skal hjelpe meg. Jeg har en plage, et eller annet som må ut, bort, repareres. Sånn at når dette er over, så skal tingene bli litt bedre. Mens når man er en traumesituasjon, er det en intenst angst involvert. Og det gjelder jo ikke bare den type traumer under 22. juli. Vi vet også at folk som sitter i et bilvrakk, for eksempel, har en intens angst som kan strekke seg over tid. De lurer på om kommer jeg til å overleve dette her, kommer jeg til å blø ut, kommer det noen og kommer bilen til å eksplodere, av masse tanker. Så dette med frykt og angst på stedet er, og tiden etterpå er veldig sentralt. Da gir jeg videre til Anne-Kristine, fordi hun tok da pasientene videre på Sunnaas. Det som, skal vi se, jeg må bare flytte på den. Da kan jeg først si at i forbindelse med det du snakker om, så hva er da Sunnaas, som kanskje alle vet, det er et høyspesialisert rehabiliteringssykehus som behandler pasienter som da har ryggmargskader, alvorlige multitraumer, alvorlige hjerneskader, hjerneslag, kognitive vansker etter hjerneskade, alvorlige brannskader, nevrologisk sykdom, smertestillstander og sjeldne diagnoser. Så dette er et veldig spesialisert rehabiliteringssykehus. Dette er en foil som jeg har brukt fra krisehåndteringen på Sunnaas, som dere står 21.9.11. Da var jeg leder for kriseteam ved Sunnaas i den rollen jeg hadde som har hatt i mange år som sjefpsykolog. Dere ser at Sunnaas ligger der som Soria Moria. Det er alltid en refleksjon når man ser hvordan sykehuset på en måte er posisjonert, og hvilke konsekvenser det kan ha for de som er der. I hvert fall gjør det bildet ofte inntrykk på meg. Pasientene som ble innlagt på Sunnaas sykehus, det var jo ikke det volumet, Johan, som hos deg, som dere beskriver. Men i alt 7 personer var så alvorlig skadd at de kom til Sunnaas, og 7 var det en direkte følge av terroren. En person var innkommet for annen skade, men tilhørte også terroren. Totalt var det altså innlagt ved ryggmargskadeavdelingen og hjerneskadeavdelingen 3 ungdommer fra Utøya, 4 personer fra regjeringskvartalet. Og jeg skriver der kriseteamets nåværende prosedyrer.
med sykehusledelsen. Representanter fra kriseteamet forsterker de tverrfaglige team som har mottatt pasienter som er berørt. Vi utrøder og journalfører posttraumatiske reaksjoner i henhold til nasjonal veileder for krisehåndtering. Ved å forsterke de tverrfaglige team har vi økte ressurser til psykososial oppfølging av pasienter og pårørende samt til veiledning. Alt det andre arbeidet, tverrfaglige arbeidet, gikk jo som vanlig. Denne veilederen, husker flere av dere, ikke sant? Den kom i grevens tid, kan man si, hell i et stort uhell. Den har vært veldig viktig. Den var ekstremt, etter min mening, ekstremt oppdatert. Er du enig, Grete? Og et veldig viktig hjelpemiddel. Det har vært mange forestillinger om kriser og sorg og så videre som ikke lenger var evidensbaserte, og denne veilederen var et veldig viktig dokument. Nå er det kommet en til som også går videre. Den opprinnelige søknaden fra Sunnaas, man kan få det inntrykket av at det var en søknad fra Sunnaas og en fra Ullevål. Det er ikke helt riktig. For hvis vi ser på de som var med i den søknaden her, har vi kalt den beskrivelse av forløp hos skadde fra terrorhandlingen 22.7. innlagt Oslo Universitetssykehus HF og Sunnaas sykehus HF. En forløpsstudie av medisinske og psykologiske faktorer etter 2 år senere. Og hvis dere ser prosjektledelsen, er litt, kanskje litt liten skrift, jeg kan lese det, det er Johan Stangele, det er meg, Anne-Kristine Skanke, det er Olav Røyse, som vi har forsket sammen før, det er Geir Strei Andreansen, kan du si fra hvis du er her? Nei. Det er Frank Becker, som da var seksjonsoverlege, Thomas Glott på Sunnaas, som var klinikkoverlege, Inga Larsen, som er her, og også Marianne Løvstad, som skal snakke senere. Så det var ikke sånn at det bare var en Sunnaas-adresse. Vi hadde en mer integrert forståelse. I introduksjonen til søknaden vår så skrev vi: Oslo Universitetssykehus og Sunnaas sykehus har omfattende erfaring med behandling og rehabilitering av alvorlig traumatiserte pasienter. Det er gjennomført en rekke forsknings- og doktorgradsprosjekter til disse gruppene. Lidal 2010, Anke 2003, Tøttemann 2006 og 2007, Andelig 2010 og 2012, Sigurdardotter 2009 og så videre. Det er kommet flere til enn det. Flere medlemmer av prosjektgruppen fortsetter vi med, har vært veiledere og medforfattere i de nevnte artikler. Siktemålet med denne studien er å få kunnskap om den helhetlige påvirkning av helsetilstanden til offer etter terrorhandlingene 21.7. som ble behandlet ved Klinikk for kirurgi og nevrofag ved Oslo Universitetssykehus, inkludert de 8 som senere ble rehabilitert på Sunnaas. Sånn var det. Vi fikk svar på søknaden, og det er jo litt morsomt, Øystein, at du er her i dag. For det er jo, jeg har jo sitert deg, vet du. Ja, Øystein Krüger. Og da står det her på svar på søknaden, så vi var av de som fikk midler, men så står det ved forskningssjef Øystein Krüger og rådgiver Berit M. Øyen: vi oppfordrer videre til samarbeid med relevant forskningsmiljø på Oslo Universitetssykehus, HF, om gjennomføringen av dette prosjektet. Og der, Johan, går du videre. Ja, det var jo slik at det var 6 forskjellige prosjekter, og det var jo også åpenbart for oss at det ville være ganske voldsomt å be disse pasientene komme til 6 forskjellige undersøkelser. Sånn at vi tok helt klart oppfordringen om at dette må vi samordne. Og det lyktes veldig bra, og også gi jo den gevinsten at vi da kunne se plager og ettervirkninger i ett og samtidig. Så det er altså en felles tilnærming som er litt unik på en måte, at det er mange miljøer som går sammen om å se på totaliteten. Og det ble altså en langtidsoppfølging. Det tok 3-4 år før vi kom så langt at pasientene kom til samtale og undersøkelse. Vi jobbet mye med å lage et testbatteri av det som er av de beste validerte testene innen våre forskjellige fagfelt. Det var på de psykiske ettervirkningene, de fysiske ettervirkningene og smerte. Det testbatteriet er ganske verdifullt, og det kan man få tak i hvis man ser på våre 3 artikler. Ganske grundig arbeid, og
pasientene kom jo da inn til samtale og undersøkelse og satt i mange timer med tre forskjellige leger og psykologer og psykiatere og jobbet seg gjennom disse tingene under et opphold på Sunnaas, hvor de, også da, de fleste lå over. Og det vi ønsket var jo å se symptomer og funksjonsbilder under ett, pasienten som en helhet. Kunne vi identifisere noen risikofaktorer for hvem det går bra, hvem det går mindre bra med? Er det noen sammenheng mellom det vi finner av symptomer og plager? Også viktig for oss å evaluere, er det ting vi kan lære, ting vi kan gjøre bedre, forbedre i fremtiden? Og faktisk også, når pasientene først var der, så måtte vi ha en plan for ytterligere tiltak for de som vi syntes ikke hadde fått fullstendig eller god nok hjelp ennå. Det var helt klart utfordringer her, og ikke minst det etiske. Dette må rippe opp i en forferdelig opplevelse. Hvordan skulle vi gjøre dette her mest mulig diskret? Det ble valgt å sende et brev med en veldig høflig og mild oppfordring om å svare tilbake. Og vi fikk jo de aller fleste som vi var aktuelle, svarte og kom. Selvfølgelig dette med å belaste deltakerne, legge til rette for at de kunne komme når det passet. Vi hadde ikke noen sånn spesifikt avtalte tid, hvilken helg, hvilken dag passer å komme til Sunnaas og være der. Selvfølgelig den psykiske belastningen ved å være der, at man gjør oppholdet så bra som mulig, og omgivelsene og omstendighetene vennlige. Når vi kommer så langt som å referere resultater, at ikke noen skulle kjenne seg igjen på trykk, er vanskelig, fordi alle som har vært med her vil jo kjenne at det gjelder jo meg, det gjelder meg, det gjelder meg. Men vi var opptatt av at ikke de skulle bli kjent igjen av andre, at for eksempel naboen kunne si, å ja, her er det en som hadde sånn og sånn og sånn, det må jo være hun ved siden av. Så det jobbet vi litt med. Selvfølgelig et frivillighet, ikke noe mas for å være med på dette her. Også en utfordring dette med samkjøring med andre aktører. Vi hadde et veldig godt samarbeid med traumeavdelingen for traumatologi ved Ullevål universitetssykehus. Knut Magne Kolstad Bråten er her i dag. Hjalp oss masse med data sammen med Tina Gaarder og Pål Aksel Næss. De hadde ikke anledning til å komme, men hilser oss. Og vi hadde også et godt samarbeid med Vestre Viken, Ringerike, hvor vi også var avhengig av en god del data for å få dette i havn og få til dette med avtale og logistikk rundt dette. Så jeg tenkte å gi meg der. Ja. Så kan vi gå videre. Det er jeg som skal lede dere gjennom resten av dette møtet, og jeg heter Margrethe Halvorsen og er kommunikasjonsdirektør på Sunnaas sykehus. Vi skal nå i rask rekkefølge få de her tre hovedforfatterne på de studiene som nylig er presentert, og først kommer fagsjef og førsteamanuensis Grete Monum fra Sunnaas sykehus, som skal snakke om de fysiske funksjonene og symptomene 3-4 år etter. Vær så god. Tusen takk. Skal vi se at jeg prater inne i mikrofonen. Sånn, ja. Da har du presentert meg, og da jeg skal nå presentere utvalg og metode på studien vi gjorde, før jeg da går i detalj på den studien som jeg er førsteforfatter for. Må sette den på gulvet. Terrorangrep kan forårsake alvorlig fysisk skade. For eksempel viser en publikasjon fra OUS at 18 av de fysisk skadde etter terrorangrepet gjennomgikk 194 kirurgiske prosedyrer i løpet av 4 uker. I helseforskningen knyttet til terror brukes fysisk skade som et uttrykk for grad av eksponering og ikke som risikofaktor for helseproblemer og funksjon. Det mangler forskning på helseplager og fysisk og psykisk funksjon i sammenheng med fysisk skade, smerter og psykosociale faktorer. Hensikten med vår studie var derfor å beskrive personlighetsmessige, psykologiske, kognitive og medisinske faktorer relatert til fysisk og psykosocial funksjon og helsetjenestebehov drøyt 3 år etter en alvorlig terrorhandling. Studien er en deskriptiv tverrsnittstudie, hvor skaderelaterte data fra akuttfasen inngår.
Som ledd i forberedelsene til studien utarbeidet forskere fra OUS og Sunnaas en felles prosjektbeskrivelse og søknad til regionaletisk komité. Dette resulterte i felles undersøkelsesprotokoll og tett samarbeid som muliggjorde bred kartlegging. I sin vurdering av prosjektet mente regionaletisk komité at prosjektet hadde reell nytteverdi for det gjaldt. Prosjektet hadde en todelt undersøkelses- og dataprotokoll, en for legespesialist og en for psykologspesialist. I legedelen inngikk traume- og behandlingsrelaterte data fra journal ved Oslo Universitetssykehus eller Vestreviken. Vi sjekket det også opp mot traumeregistret. Kartlegging av demografiske, helserelaterte funksjon, søvn og medikamenter. Det ble også utført en klinisk undersøkelse på organnivå og relatert til skaden. Og i dette inngikk både neurologisk og smertestatus etter en standardisert protokoll. I psykologdelen inngikk detaljert kartlegging av kognitiv og psykosocial funksjon samt neuropsykologiske undersøkelser etter standardisert protokoll. Datainnsamlingen i prosjektet ble gjennomført vesentlig som poliklinisk konsultasjon. Så der må jeg korrigere det bittelitt, men vi hadde også pasienter som var innlagt på Sunnaas. Men det var omfattende undersøkelse, tok fra 3 til 5,5 timer, så det kunne godt vært at vi skulle ha delt opp over 2 dager. Men jeg tenker det et poeng å understreke at vi gjorde det som en poliklinisk konsultasjon på Aker. Vi hadde felles oppstart før lege gikk i gang med sin del, og deretter psykolog. Imens deltakeren hadde en pause, hadde lege og psykolog et møte hvor resultatet ble diskutert og vurdert i lys initial skade og aktuelle helsetilbud. Vi hadde så en felles gjennomgang med prosjektdeltaker hvor vi ble enige om videre vei, inkludert hvem som skulle få epikrise. Som beredskap i prosjektet hadde vi at all kontakt med prosjektdeltakerne ble utført av erfarne klinikere og forskere. Deltakerne ble rekruttert via utsendelse av brev til de som på grunn av fysisk skade hadde vært innlagt OUS eller Vestreviken. 48 personer ble identifisert som mulige deltakere. Av disse så ble 5 ekskludert. Av 43 potensielle deltakere inkluderte vi 30, 7 fra regjeringskvartalet og 23 fra Utøya. Deltakerne hadde aldersspenn 19-71 år med median alder 23 år. Det var bare 5 deltakere som var eldre enn 30 år. Majoriteten av skadene var forårsaket av skuddskader, mens 7 deltakere ble skadet av eksplosjonskrefter. Annet var for eksempel fallskader. 18 ble klassifisert til å ha kritisk alvorlig skade, mens 12 ble klassifisert som mindre alvorlig skadet. Antall intensivdøgn, kirurgiske prosedyrer og lengde på sykehusopphold viser variasjonen i omfanget av fysisk skade og relaterte komplikasjoner. Da skal jeg gå over til å presentere min delstudie. Dette var da en presentasjon som omfatter alle studiene som vi da presenterer i dag. Delstudien som jeg var førsteforfatter på heter da kliniske karakteristika, fysisk funksjonsnivå, helsetilfredshet og behov for helsetjenester 3 år etter fysisk skade. Hensikten med denne studien var å beskrive medisinske karakteristika, fysisk funksjon og tilfredshet med fysisk og psykisk helse, og basert på akuttmedisinske data og klinisk undersøkelse, identifisere aktuelle behov for somatisk og eller psykisk helsetjeneste. Data som inngikk i denne studien kan deles opp i 3. Vi innhentet opplysninger fra journal som beskrev den akutte skaden, det vil si anatomisk skade, alvorlighetsgrad skade, Glasgow Coma Scale, antall intensivdøgn, antall kirurgiske prosedyrer og oppholdslengde akutt sykehus. Kliniske karakteristika vel 3 år etter skaden ble innhentet via detaljert klinisk undersøkelse, neuropsykologisk undersøkelse,
Bruk av standardiserte spørreskjemaer for å kartlegge plagegrad av smerte, arr, posttraumatisk stressforstyrrelse, konsentrasjonsvansker og hukommelsesproblemer. Vi kartla også aktuelle og tidligere helseplager og helsetilbud. Fysisk funksjon og tilfredshet med helse ble kartlagt med bruk av standardiserte spørreskjemaer for dette. Da går vi over til resultatene. Som vist i figuren var det skader i alle kroppsregioner. De fysiske skadene varierte betydelig fra mindre kontusjonsskader til livstruende skader. 15 hadde livstruende skader i hode, nakke, ryggmarg og brystkasse eller mageregion. Skadeomfanget varierte fra sår og kontusjonsskader til multiple livstruende skader. Mer enn 2/3 hadde skader i mer enn en kroppsregion. Mer enn 2/3 hadde skader i ekstremiteter. Over halvparten hadde betydelige hud- og underhudsskader. Det var altså sånn at de fysiske skadene varierte betydelig, og det var skader i alle kroppsregioner. Skadene medførte også 4 amputasjoner i forløpet. Kliniske karakteristika. Når vi da undersøkte deg vel 3 år etter skaden, så fant vi nevrologiske utfall hos 10 stykker, hvor flere hadde flere utfall, eksempelvis hjernenerver, muskellammelser, perifere nerveskader og kontroll på naturlige funksjoner. 13 hadde funn for muskelskjelett, eksempelvis amputasjoner, traumerelatert tap av muskelvev, traumerelatert feilstilling i fot eller redusert leddutslag. 29 hadde arr som følge av skade og kirurgi. Flere av deltakerne rapporterte symptomer og plager. Av 29 som hadde arr, skåret 14 at de ga plager. 10 av de oppga 4 eller mer på en skala fra 0 til 10. Flere deltakere som hadde prestert helt normalt på nevropsykologisk undersøkelse, rapporterte problemer med hukommelse og konsentrasjon. Mange av deltakerne rapporterte smerteplager, og 12 rapporterte 3 eller mer på en skala fra 0 til 10. Tilsvarende kan sies om symptomer på posttraumatisk stress. De to målene her vil Kristin og Marianne gå litt nærmere inn i. 2/3 av deltakerne rapporterte at de var begrensa i anstrengende aktiviteter som å løpe, løfte tunge gjenstander og anstrengende idretter. Og 1/3 rapporterte at de var begrensa i å løfte eller bære en handlekurv. 1/3 rapporterte også problemer med å gå trapper. Da vi så på SF36 fysisk funksjon opp mot norsk referanse, hadde litt færre enn halvparten en totalskår under forventet norm. Utforskende analyser viste da at fysisk funksjon hadde sammenheng med smerte, men ikke alvorlighetsgrad skade eller posttraumatisk stress. Vi fant at 4 hadde behov for hjelp i dagliglivets aktiviteter. 22 av deltakerne var ikke tilfredse med fysisk helse. 15 av de 17 som ikke var tilfredse med psykisk helse, var heller ikke tilfredse med fysisk helse. 6 oppga at de var tilfredse med både fysisk og psykisk helse. Utforskende analyser viste sammenheng med fysisk funksjonsnivå, kartlagt da med SF36, smerte og posttraumatisk stress, men ikke alvorlighetsgrad skade. Alle deltakerne hadde mottatt helsehjelp etter utskrivelse. Fastlege, psykisk helsevern og fysioterapi var de vanligste helsetjenestene, både de første 2 år og på undersøkelsestidspunktet. Mens 9 deltakere hadde sengebasert spesialisert rehabilitering direkte fra akuttsykehus, var det bare 2 som hadde oppfølging fra spesialisert rehabiliteringstjeneste ved oppfølgingstidspunktet. Det var også færre som hadde oppfølging fra smerteklinikk og plastisk kirurg. Vi definerte
26 til å ha behov for helsehjelp. Vår kliniske beslutning var basert på innsamlede data, kunnskapsgrunnlaget, klinisk erfaring og vurderingen vi gjorde sammen med deltakeren. Vi avdekket at flere hadde sammensatte behov. Vi vurderte at 14 hadde behov for tettere oppfølging eller tiltak fra fastlege, for eksempel blodtrykk og NAV-relatert. Vi henviste 4 deltakere til legespesialister som øre-nese-hals og plastisk kirurg. Som dere ser, så avdekket vi også behov for smerteklinikk og psykisk helsevern. Vi fant at 18 hadde behov for mer målrettet rehabilitering. Av disse hadde 11 allerede et tilfredsstillende tilbud, mens det var 7 vi henviste. Da skal jeg oppsummere og si litt om betydningen før vi går videre til Kristin. Deltakerne i studien hadde en initial skade som varierte i alvorlighetsgrad, og ca. 2/3 hadde vært alvorlig skade. Etter vel 3 år hadde flere et bredt spekter av kroppslige og psykiske symptomer og plager. For flere så var det kliniske funn og kroppslige plagene i samme kroppsregion som skaden. Mer enn 2/3 var ikke tilfredse med fysisk helse. Dette hadde ikke sammenheng med alvorlighetsgrad skade. Alle bortsett fra 4 hadde behov for helsehjelp, og det var vanlig med flere behov. Betydning. Medisinsk alvorlighetsgrad av en skade sier ikke nødvendigvis noe om fysisk funksjon og helseplager 3 år etterpå. Våre funn støtter et helsetilbud som kan vurdere og ivareta de komplekse mekanismene som påvirker helse, fysisk og psykisk funksjon hos personer som får en fysisk skade under psykologisk traumatiske omstendigheter. Våre funn støtter behovet for et helsetilbud som over tid kan vurdere funksjon, funksjonshemming og rehabiliteringsbehov til personer som får ulik grad av fysisk skade under psykologisk traumatiske omstendigheter. Takk til Grete Månum, og da er det overlege og klinisk stipendiat Kristin Wisløff Aase som skal presentere dataene fra smerteundersøkelsen. Vær så god. Det er skummelt med mikrofoner, men vi får nå ta det som de er. Takk. Takk, Grete. Spennende å høre på alt jeg har vært med på de siste 7 årene, egentlig. Det er rart når man skal sammenfatte så stort arbeid som vi alle sammen har jobbet for, jobbet hardt for, og samarbeid er utfordrende, men også utrolig gøy. Og som du har skjønt, så har vi vært en gruppe bestående av flere fagspesialiteter. Vi har gjort tverrfaglig forskning. Johan, som presenterte først, og jeg, vi har jo representert det akuttmedisinske fagmiljøet, og vi jobber jo daglig på intensiv og i akuttmottak på Ullevål, og nå også på Rikshospitalet. Og vi ser jo pasientene der over lang tid, men vi ser ikke pasientene etterpå, stort sett. Og det å få delta i en oppfølgingsstudie, hvor vi får informasjon om enkeltmenneskene, for det er veldig viktig for oss. Hvert enkeltmenneske vi møter i klinikken, det berører, og det er noe vi tillegger vår erfaring. Men det er også å se på perspektivet, se på gruppenivå, hvordan har behandlingen gitt av resultat, det er kjempeviktig, fordi den tilbakemeldingen får vi sjelden. Og det håper jeg vi kan gjøre mer av fremover. Smerte er jo noe vi anestesileger er spesialister på, og det har vært vårt fokus. Vår artikkel har dreit seg om kronisk smerte og forekomst av den etter 22. juli hos de som ble sykehusinnlagt. Historien er velkjent, og likevel, jeg tar det bittelitt, for det skjedde mye, det skjedde akutt. Man responderte uhyre raskt og mobiliserte helsepersonell i kø på alle steder der det var nødvendig.
Traumeledelsen var prehospital. Det ble utført redningsarbeid gjennom hele ettermiddagen og kvelden, og de siste pasientene ble innlagt midnattstid, enten på Ringerike eller på Ullevål. Og der ble det iverksatt helt livsnødvendig akuttmedisinsk behandling, fordi man samarbeidet på tvers av spesialitetene. Og tilfeldighetene ville ha det til at akkurat denne dagen så var det utrolig viktige nøkkelpersoner på jobb, både prehospitalt, på Ringerike akuttmottak, de riktige kirurgene der, og også på Ullevål, på intensiv, på operasjonsstuene, og ikke minst i akuttmottak, hvor vi fikk en profesjonell traumeledelse. Men midt i dette så synes jeg det er så viktig å huske på disse. Enkeltpersonen, den unge, den voksne, som på et øyeblikksekund ble skadet og hadde behov for helsetjeneste og spesialisthelsetjeneste. Men det er en skyggeside i det å bli innlagt på sykehus under slike omstendigheter. Vi vet generelt fra litteratur og kliniske studier at det å være innlagt på intensiv i seg selv, uavhengig av årsak, det er en belastning. Det er klart, er du skadet i tillegg, så trenger kroppen tid til å tilhele. Og kirurgi, det reparerer, men det påfører også en vevskade som må få lov å tilhele. Og da kan man ende opp med en sum hvor det du sitter igjen med er smerter og komplikasjoner dels på grunn av skade, men også på grunn av den behandlingen du faktisk har fått. Og det å leve med smerter, det vet vi, er veldig slitsomt. Og har man sett fremsiden på Aftenposten i dag, så er det jo det som kommer frem, at man lever med smerter årene etterpå. Og det er noe vi akuttmedisiner ikke ser. Men det er noe vi ønsker å behandle. Og smerte er vanskelig for oss alle, fordi det er så subjektivt. Ofte kanskje man havner i miskreditt, fordi folk tror ikke på den smerten du representerer. Det har jo gått så bra. Men smerte er subjektivt og influeres av fysiske, psykiske, sosiale, kulturelle og eksistensielle forhold. Og det er kjempeviktig å få riktig behandling. Og så er det da definisjonen kronisk smerte som vi jobbet med. Det betyr smerte av varighet 3 måneder eller lenger. Kroppen vår er smart. Den er innstilt med en kriseberedskap. Det er ikke sikkert du kjenner smerten med en gang, for vi har hemmende baner som demper nerveimpulsene. Men over tid så kommer jo smerten, og den er vi opptatt av, som Johan også har sagt, å behandle bredt. Etter hvert som da kroppen tildeler, så endrer jo fokuset seg til fysisk funksjon, psykisk funksjon, muligheter og selvfølgelig også begrensninger skaden har gitt. Og i den rehabiliteringsfasen er det den kroniske smerten melder seg. Det er en kompleks multifaktoriell prosess, og det er ikke lett å vite hvem som faktisk kommer til å slite med kroniske smerter. Litteraturen har vist en del kjente risikofaktorer, både om man har en smertetilstand fra før, kjønn, utdannelse, alder, sosial status og støtte, i tillegg til grad av angst og katastrofetenkning. Og så vet vi da at posttraumatisk stress, en fæl forkortelse der, det forsterker opplevelsen av smerte. Smerte forsterker posttraumatisk stresssymptomer negativt synergistisk. Målet med vår studie var da å se på forekomst av kroniske smerter, smerteintensitet, karakteristika, samtidig posttraumatisk stresssymptomer, konsekvenser av kronisk smerte, og om klinisk signifikant smerte, altså hvis du angir en skala fra 0 til 10, har du over 3, så definerte vi det som klinisk signifikant smerte, om det hadde en større betydning. Og gjennom undersøkelsesprotokollen som Grete så fint skisset, så hadde vi et spørsmål til slutt. Har du smerte relatert til skaden du pådro deg 22. juli? Hvis ja, så gjennomgikk vi en stor og omfattende smerteprotokoll. Og den er jo basert på i all hovedsak den protokollen Norsk Smerteforening også anvender. Stort og fint samarbeid med Audun Stubbau da vi jobbet med dette. Validerte spørreskjema på norsk, i tillegg til at vi spurte om søvnproblemer, livstilfredshet og også da katastroftenkning. Våre resultater viste at av 30 så var det 24 som anga at de hadde skaderelaterte kroniske smerter. Totalt så er jo 30 et lite antall å se på, men likevel veldig viktig å få vite hvordan det har gått med gruppen. Gjennomsnittlig smerte var 3. Da har vi sett på hele den gruppen av 24. Og så anga de flere at de hadde en form for nevropatisk smerte. Det er en smerte som er litt utenom
den vanlige akutte smerten man får når man er skadet. En påvirkning på nervene, på nerveendingene. Komplisert å forklare, men det kan være veldig vanskelig å leve med, for det gir anfallsvise vonde smerter. Så var det mange som hadde hodepine, og langt fra alle med skade i hodet. Faktisk 5 slet med veldig hemmende hodepineplager. Posttraumatisk stresssymptomer. 4 hadde en cutoff over et skår. I tillegg til da spørsmål hvordan har dette konsekvenser for dagliglivet, så var det 22 av 24 som angav at den hadde det. Og 12 angav stor påvirkning. Og det medfører jo redusert livskvalitet. Det skjønner vi alle sammen. I tillegg behov for smertestillende, og faktisk 5 som også trengte opiater, morfinpreparater. Og vi gjennomgikk jo dette, satte oss ned, samlet informasjonen med pasientene til slutt, og henviste 10 videre til smerteklinikk. Vi så litt mer på de som hadde smerte over 3. Hva gjorde det med hverdagen? Hva gjorde det med alle parametrene? Og vi fant et mye større lidelsestrykk på veldig mange parametre. Og det var helt uavhengig av skadegrad og akuttmedisinsk behandling, hvem som hadde smerte over 3 og under 3. Vi så en sammenheng mellom forekomst av kronisk smerte, posttraumatisk stresssymptomer, redusert livskvalitet, psykologisk og fysisk funksjon. Men ingen sammenheng, og det er jo det som er viktig, mellom forekomst av kronisk smerte og skadegrad, lengde på hospitalisering og intensivopphold. Og heller ingen sammenheng mellom forekomst av kronisk smerte og risikofaktorer før skade. Det er vanskelig å si noe om det siste, fordi tallet vårt er lavt, men jeg synes det er veldig viktig å poengtere at det ikke har noe sammenheng med skadegrad. Vi må ikke se oss blind på å evaluere det. Forekomsten var betydelig høyere enn ved resultatet fra undersøkelser gjort ved kirurgi alene. Men når du ser det i sammenheng med andre som har vært påført store traumer, Knut Magne akkurat publisert artikkel fra Ullevål, 6 års oppfølgingsstudie, 70% angav også der kroniske smerter. Så trauma er en belastning å ta med i regnskapet. Og det er jo ingen tvil om at denne skaden som våre pasienter hadde, det kom under ekstreme psykologiske livstruende forhold. Så helt til slutt, kronisk smerte var hyppig forekommende og uavhengig av skadegrad. Smerteintensiteten var også uavhengig av skadegrad. Og kronisk smerte og smerteintensitet var begge korrelert med posttraumatiske stresssymptomer, redusert livskvalitet, psykosocial og fysisk funksjon. Det er viktig for oss å ta med i gruppeperspektiv, og det er veldig viktig å ta med oss i enkeltmenneskeperspektiv. Takk for meg. Takk til Kristin Wisløff Aase. Da er det til slutt vår egen fagsjef i psykologi og førsteamanuensis Marianne Løvstad, som skal si noe om hva hun fant da hun så på psykisk helse, søvn og trøtthet. Etter det blir det pause, og vi har ikke spørsmål, men de vil være tilgjengelige selvfølgelig i pausen. Og for de som ønsker kopi av originalartiklene, så har vi noen X. Men ta kontakt med meg, så skal dere få det. Takk. Takk skal du ha, Margrethe. Da er det den siste artiklen ut, hvor vi skal se på nivået av posttraumatisk stresssymptomer, emosjonelle plager, men også trøtthet, søvn og smerte. Og det vi har gjort i denne artiklen, som jeg skal komme litt tilbake til bakgrunnen for, det er å se hvordan disse symptomene eventuelt hang sammen med, på den ene siden, alvorlighetsgraden av den skaden personen hadde fått, og på den andre side i hvilken grad de symptomene hang sammen med psykososiale forhold. Og vi har vært veldig opptatt av, når vi har forberedt oss til dagen i dag, og snakket mye om hvordan skal vi klare å få fram disse tendensene, samtidig som vi ikke prøver å påstå at det vi sier nå skal favne den unike opplevelsen til hver enkelt. Og det er fryktelig viktig at vi får sagt. Jeg tror at det vi gjør i forskningen er å belyse noen generelle mekanismer, noen overordnede måter som dette kan se ut på gruppenivå, men vi er fullstendig klare over at hver eneste en av de 30 har sin historie og sin opplevelse, og også ulik vekting på de ulike faktorene som vi har vært innom i dag. Og det er jo noe av poenget, er nettopp kompleksiteten og behovet for å få ting til å henge ihop, til å henge ihop over tid, fra begynnelse til den kroniske fasen, og til å henge ihop på tvers av de ulike delene av helsevesenet.
Så denne artiklen publisert i et tidsskrift som heter Disability and Rehabilitation, og alle, nesten alle medforfatterne er her i dag, tror jeg. Og det er fint. Så jeg kom inn i dette som neuropsykolog med bakgrunn i hjerneskaderehabilitering. Jeg var veldig, veldig glad for å få lov til å være med på dette. Jeg måtte også lære meg ganske mye jeg ikke kunne fra før. Og jeg skal ta dere litt med på reisen inn i de forskningsområdene som jeg måtte sette meg inn i, for det var en interessant reise, også om forskningsfelt som kommuniserer ganske lite med hverandre tradisjonelt. Og det ene er forskningen på hvilke emosjonelle konsekvenser kan det ha å få en traumatisk psykologisk opplevelse. Det er et stort forskningsfelt i seg selv. Det andre er hvilke emosjonelle konsekvenser kan det tenkes å ha å få en fysisk skade. Dette er to store forskningsfelt med omfattende litteratur og overraskende lite overlapp med hverandre. Så vi hadde jo et ønske om å prøve å se disse fenomenene under ett, og vi hadde også et ønske om å prøve å ta hensyn til andre mekanismer som vi er godt kjent med fra rehabiliteringsfeltet. Og i tillegg så måtte vi ta med oss selvfølgelig dette smerteperspektivet og utforske den, hvilken betydning det hadde i det store bildet. Så veldig kort da, igjen, noen kommentarer. Konsekvenser av terror, så vet vi godt at emosjonelle plager og stressreaksjoner er vanlige. Oppsummeringsartikler snakker om kanskje en forekomst på mellom 30% og 60% det første året etter en traumatisk hendelse. Altså betydelig og vanlig med emosjonelle plager. Så Grete var innom dette med eksponeringsgrad. Vi vet at grad av eksponering til den traumatiske hendelsen kan ha betydning for hvor sterke reaksjoner man får. Og da snakker vi gjerne om hvor nær var du, hva var du vitne til, hva hørte du, mistet du noen som sto deg nær, var du vitne til noen som ble hardt skadd. Men i denne litteraturen så behandles det å bli skadd gjerne som en indikasjon på eksponeringsgrad. Altså det, hvis du ble skadd, så var du antagelig tett på og opplevde mye. Men sjelden i dette litteraturfeltet så behandles det å bli skadd som en risikofaktor i seg selv. Og veldig sjelden i dette litteraturfeltet har man da tilgang på detaljert medisinsk informasjon om de skadene personene fikk. Man har stort sett spurt dem, ble du skadd eller ikke? Og så vet vi at også i terrorsammenheng så har psykosociale forhold betydning. Psykosociale forhold kan både beskytte mot emosjonelle plager, men det kan også øke risiko for vansker. Og da snakker vi om faktorer som tilgang på nære støttende relasjoner, selvbilde man har, hvilken mestringsstil man har, hvilken tendens man har til å gå inn i verden med et optimistisk utgangspunkt, eller om man har en personlighet som kanskje er preget mer av negative emosjoner, eller det som på fagspråk og hos Harald Eia omtales som nevrotisisme. Så er det litteraturen knyttet til konsekvenser av fysisk skade. Fysiske skader utgjør risiko for psykologiske vansker på to måter. Både gjennom den hendelsen i seg selv som man får skaden i, men også gjennom, og kanskje viktigere, gjennom de funksjonsnedsettelsene man får over tid. Og det betyr at når man har fått en fysisk skade, så kan det tenkes at de emosjonelle vanskene kommer til syne over tid, i pakt med eller i tråd med at de kroniske følgevirkningene av skaden erfares og erkjennes. Det er litt i motsetning til i terrorfeltet, hvor man forventer en nedgang i emosjonelle symptomer over tid. Og det betyr at de personene som har inngått i vårt forskningsprosjekt er egentlig eksponert for ulike mekanismer som har pågått samtidig. Forskning fra Sunnaas og internasjonalt har vist gjentatte ganger at emosjonelt symptomnivå over tid henger i liten grad eller ikke i det hele tatt sammen med skadens alvorlighetsgrad i rent medisinsk forstand. Og vi vet fra egen og andres forskning at kroniske smerter utgjør en betydelig tilleggsbelastning når man skal tilpasse seg et liv med varig endret funksjon. Og så når det gjelder rehabilitering. Vi har vært opptatt av, altså i rehabiliteringsfeltet er vi opptatt av følelser, men vi er fryktelig opptatt av funksjon. Altså det å utforske noe mer enn bare emosjonelle reaksjoner, det overrasket meg hvor mye av terrorlitteraturen som er knyttet utelukkende til emosjonelle reaksjoner.
Mens der vi kommer fra, så er vi opptatt av for eksempel søvn, tretthet, fatig, faktorer som har veldig stor betydning i hverdagsfunksjonen for oss alle sammen, og kanskje enda større betydning når man har andre påkjenninger samtidig. Vi er opptatt av å ikke bare identifisere risikofaktorer for dårlig tilpasning, men å identifisere de beskyttende forholdene som gir støtte og hjelp i en tilpasningsprosess. I Sunnås-sammenheng er jo det viktigste. Hva kan vi gjøre for å understøtte positive tilpasningsprosesser over lang tid? Og der vet vi at personlighet, livsanskuelse preget av optimisme, lite negative følelser, det vi kaller resiliens eller robusthet i møte med livspåkjenninger og tilgang på støttende nære relasjoner er veldig, veldig viktig og kan utgjøre betydelige buffere eller beskyttende faktorer når livet røyner på. Og i denne studien har vi forsøkt å forene perspektiver fra alle disse tre forskningsfeltene. Så vårt mål med delstudien var å beskrive posttraumatiske stressreaksjoner og symptomer på angst og depresjon, tretthet, eller det man kaller fatigue på norsk, og søvnplager. Vi ønsket å utforske sammenhengen mellom disse symptomene og medisinske skadekarakteristika på den ene siden og psykosociale forhold på den andre. Og så ville vi se hvilken betydning langvarige smerter hadde oppi dette. Og jeg skal ikke gå igjennom alle målene vi har brukt, for det kan forskerne i forsamlingen ta kontakt med oss om. Men vi hadde mål på posttraumatiske stresssymptomer, vi hadde mål på angst- og depresjonssymptomer, på fatigue, søvn, smerter, og dette har jo Kristin nevnt, gjennomsnittlig smerte siste uke, og en angivelse av om smertene hadde konsekvenser for arbeid, dagligliv eller livskvalitet. Så hadde vi mål på disse psykosociale forholdene som vi er opptatt av, resiliens, optimisme, personlighet og opplevd tilgang på psykososial støtte. Så skal jeg over til resultatene. Når det gjelder de psykologiske plagene, så fant vi at 4 av 30 tilfredsstilte diagnosekriteriene for en full posttraumatisk stressforstyrrelse. I tillegg til det så var det 5 som vi sa hadde en delvis PTSD, det vil si at de tilfredsstilte noen diagnosekriterier, men ikke alle. Vi fant at 12 av 30 var over de grenseverdiene vi opererer med på angst- og depresjonssymptomer. Halvparten oppga moderat eller alvorlig fatigue. Cirka halvparten, altså 14 av 30, oppga det vi kaller subterskel, moderate eller alvorlige søvnplager. 16 sa at søvnplagene påvirket hverdagen litt, noe, mye eller svært mye. 6 av 30 bare sa at de ikke hadde skaderelaterte smerter. 12 av de 30 sa at smerter påvirker dagligliv og arbeidsevne. Og halvparten sa at smertene påvirket livskvaliteten. Og så så vi på disse symptomene, og hvordan de eventuelt hang sammen med symptomer, sammenhengen mellom symptomer og skadenes alvorlighetsgrad. Posttraumatisk stress, emosjonelle plager, søvn, fatigue varierte ikke med om skaden var alvorlig eller mild. Og vi fant heller ingen andre sammenhenger mellom symptomtrykk og andre indikasjoner på alvorlighetsgrad, som antall døgn i sykehus, antall døgn i intensivavdeling, antall kirurgiske inngrep. Så vi på sammenhengen mellom symptomtrykket og psykososiale forhold, og fant moderate til sterke sammenhenger mellom alle symptommål og resiliens, optimisme, personlighet og sosial støtte. Og til slutt så tok vi disse sammenhengene som vi fant her, og så stilte vi oss spørsmålet, hva skjer hvis vi legger inn smerte her? Hva hvis vi tar høyde for smertebelastningen? Og da gjorde vi de samme korrelasjonene, altså så på de samme statistiske sammenhengene, tatt høyde for smerte. Og da fant vi at optimisme og sosial støtte ikke lenger hang sammen med posttraumatiske stresssymptomer. Sosial støtte hadde ikke lenger sammenheng med nivået av angst- og depresjonssymptomer. Og resiliens og optimisme hang ikke lenger sammen med søvn. Og i et rent forskningsseminar er det selvfølgelig 1000 ting å gå inn i her, men det var de funnene vi hadde. Og skal jeg prøve å oppsummere liksom hvordan vi fortolker disse resultatene? Så vil jeg si at vi fant et høyt symptomtrykk.
på en måte som forventet, gitt hva våre deltakere hadde vært igjennom, og gitt de resultatene vi var kjent med fra før, fra andre studier fra Norge, som Grete Dyb skal fortelle mer om etterpå. Men det er fryktelig viktig at vi husker på at hvis cirka halvparten har symptomer, så er det en halvpart som ikke har det. Selv om de har vært igjennom det de har vært. Og det er jo et vitnesbyrd om den menneskelige evne og vilje til å klare seg tross alt. Plagene hang ikke sammen med medisinsk alvorlighetsgrad. Jeg pleier å si litt flåsete i vår sammenheng at hvis vi skal identifisere faktorer som har betydning for langsiktig psykosocial tilpasning på Sunnaas, så er svaret ikke medisinsk journal. Psykosociale forhold som personlighet, resiliens, optimisme og støtte fra andre kan gi betydelig beskyttelse, men vedvarende smerter kan svekke beskyttelsen fra andre forhold. Og det betyr at man kan ha fryktelig mye på sin side, men lever man med smerter over tid, så bør vi som helsepersonell allikevel være oppmerksom på at det kan bli krevende å stå i. Det er fryktelig viktig å vurdere den kombinerte effekten av psykologisk og somatisk påkjenning. Det er viktig å ta i betraktning også andre forhold enn det emosjonelle som har betydning for hverdagsfunksjon, sånn som trøtthet, søvn og smerter. Og vi tenker jo også at vi i denne studien har bekreftet eksisterende kunnskap fra rehabiliterings- og skadelitteraturen, også i et utvalg som fikk sine skader under ekstremt krevende omstendigheter. Og dette er jo, 22. juli fikk selvfølgelig den oppmerksomheten det fikk fordi det var en sånn tragisk nasjonal hendelse som det var. Det finnes enkeltindivider som kommer til sykehus og som kommer til rehabilitering hver dag, som også får sine skader under veldig traumatiske omstendigheter. Og de funnene vi har her, tror jeg gjelder også for dem. Det er kunnskap å ta med seg langt utenfor den gruppen vi har undersøkt. Og da har jeg lyst til å takke for oppmerksomheten, og så har jeg lyst til å takke veldig masse til de som valgte å delta med oss. Det tok tid, men aller mest så var det jo det at de valgte å orke å tilbringe hele dagen med oss og dele konsekvensene av sine opplevelser. For det har hatt betydning. Det har hatt betydning for vår kunnskap, og det har betydning for den praksis vi utøver hver dag. Så det er vi fryktelig takknemlige for. Takk til Marianne. Da er det pause til 9:55.